Ja, da tenkte jeg at jeg skulle fortsette med oppgavesettet fra eksamen 2013 i IB 151. Jeg har allerede tatt for meg oppgave A1 i en tidligere video. Nå tenkte jeg at jeg kunne fortsette med oppgave A2. Det oppgaven går ut på at du har en tekstfil med diverse summer, der du har positive summer som tilsvarer utgiftsposter, og negative tall som tilsvarer faktiske utgifter som skal legges under de forskjellige postene da. På A2, vi har allerede laget et program som summerer opp alle utgiftsverdiene, absolutt alle negative tall med andre ord. På oppgave A2 så skal vi summere hver utgiftspost og lagre din Access-tabell. Første felt skal være nummer på utgiftsposten, og andre felt skal være summen av utgiftsverdiene. Vi har også fått krav om at vi skal utføre summeringen under mens vi leser fra tekstfilen. Vi kan altså ikke flytte alt over til en Access-tabell, for eksempel, og så summere det derfra da. Man bruker SQL, for eksempel, og slikens. Da tenkte jeg at for enkelhets skyld så tar jeg like gjerne utgangspunkt i den jeg lagde til A1. Det vi da kommer til å trenge i tillegg, det er jo en tabell. Vi må jo ha en plass å lagre dataen. Da kan du gå til Create og til Table. Da kan du bare gå rett til Design-modus. Den kan kalles i, kan kalle den for utgifter vi. Greit navn. Det er ikke behov for noe ID. Den kan vi ta vekk. Da kan vi si utgiftspost. Det skulle være et nummer. Og så kan vi si utgift. Det er også må være nummer. Sånn. Kan vi passe på at her så er det jo gjerne desimaltallet. Så vi må passe på at vi bytter field size på utgift til double. Eller langt flytall, som det heter på norsk. Så kan vi lagre den tabellen. Så kan vi egentlig bare dyve inn i koden. Fra før så har jeg allerede satt opp en som summerer alt sammen. Der filnummer settes opp som variabel her, sånn at vi får en ledig plass til det. Vi har en variabel til å lagre filnavnet og til å lagre hver linje som leses ut. En variabel til å gjøre om linjer som vi leser ut til et tall. Og vi har for å lagre summen. Her setter vi opp filnavnet i fil. Grunnen til at det er satt spesifikt slik her, det er fordi at tekstfiler ligger i samme mappe som Access-databasen. Og når Nisa hadde gjort det, så måtte du angitt hele filstien da. FreeFile, det henter ut et ledig filnummer og lagrer det i FNR. Så åpner vi filen for å lese inn som det filnummeret. Så lenge det filnummeret i seg går tomt, altså end of file, så fortsetter vi. Og her legger vi den nåværende linjen fra den filnummeret inn i linjen. Her gjør vi om linjen til et tall, for alle linjene vi leser ut vil jo være tekststringer. Og her så summerer vi alle tall som er mindre enn 0, det vil si de negative tallene, som da printes ut i en meldingsboks. I det tilfellet her så blir vi nødt til å ha litt flere variabler. Vi kommer også til å trenge en tabell for som et rekordsett. Vi sier spesifikt DAO rekordsett. DAO det er jo datatypen som Access bruker. Og så tenkte jeg at for å gjøre det litt enklere å lagre ting, så kan vi faktisk like gjerne lage en egen innholdstype. Innholdstyper som vi lager selv, det må ligge øverst. Det eneste som skal ligge over i koden, det er forskjellige options som du har der. Da kan vi si en private type. Vi kaller det for en utgifte. I den så kan vi lage utgiftspost. Det kan være en long. Og så kan vi si sum da. Det kan være en dobbelt. Da har vi muligheten til å lagre alt av utgifter for den spesifikke posten inni i den typen. En type. Så vi har litt mer lesbart, skal vi identere slik. Der. Da skulle vi være ganske klar. Må vi også deklarere oss et array av den nye typen vi laget. Det kan vi kalle for utgifter. De parentesene er det som angir at det skal være et array da. S utgift.
Nå ser du at utgift kommer opp som en autofullføring der, og det fordi at vi har laget en egen type som vi kalte utgift. Ja, det neste vi da kan gjøre er at vi kan sette opp standardsettet til rekordsettet. Da for current DB, som betyr den nåværende databasen som er åpen, punktum open rekordsett, for åpnet rekordsett, kan vi åpne tabellen utgifter direkte. Sånn. Så trenger vi vel egentlig en teller etter hvert, for å også sette opp som en integer. Det er i. I kan vi sette til 0 her nede. Den kommer vi til å trenge etter hvert som vi skal begynne å loope opp. Det har med at vi må øke plassene i array og sånn etter hvert. Sånn. De her fil her og fnr kan stå som det står. Måten vi åpner filer på kan stå som det står. Vi kan fortsatt sende tall, gjøre om tall til tall her nå fra linja. Og så kan vi se, hvis tallet er større enn 0, da er det jo en ny utgiftspost. Og hvis det er det, så kan vi ta vekk den summen som var der, for den trenger vi se lenger. Sånn. Hvis det er høyere 0, så er det en ny utgiftspost. Da kan vi øke i pluss 1. Det er viktig at den økes først, med tanke på hodet som kommer senere. Så må vi legge til en plass i det array-et, for det array-et som vi har satt opp, det er satt opp uten noen plasser. Da er det i utgangspunktet et tomt array, der vi ikke kan legge noe før vi har gitt et spesifikt antall plasser. Da. Grunnen til at vi setter opp tomt er fordi at da kan vi øke plassene etter hvert som vi har behov for flere plasser. Da kan vi si et preserve 1, 2, i. Da vil det i praksis nå på den første bli 1 til 1, som gjør at vi kun har én plass i array akkurat nå. Sånn. Ups. Vent da. Selvfølgelig må vi også ha med navnet på array da. Så redeem, preserve, utgifter, 1, 2, i. Grunnen til at vi har med preserve er for at hvis du bare bruker redeem uten preserve, så sletter du det som ligger i array. Så vil du slette array hver gang du har økt en plass. Noe som vil resultere til at når det kommer til slutt, så vil du kun hatt den siste tallet du hadde lagt inn da, lagret. Sånn. Der kan vi se. Og så kan vi ta da, etter at vi har økt plassen, så kan vi si utgifter i, som da fortsatt vil være en i det tilfellet her. Da punkt om utgiftspost. Den er lik tallet. Da har vi laget en ny utgiftspost. Sånn. Så kan vi si else if tall er mindre enn 0. Da er det jo en utgift. Og da, naturlig nok, siden alle tallene, de forskjellige utgiftene i utgiftspostene, vi kan hente opp tekstfiler, skulle ligge her i det formatet her, med først et positivt tall som angir posten, så mange negative som utgifter, så et nytt positivt tall som en annen post, så mange negative, og så videre nedover. Siden det skulle ligge på den måten, så er vi egentlig da sikre at det alltid vil komme en utgiftspost før det eventuelt kommer utgifter da. Derfor, når vi gjør det med den else if tall mindre enn 0, kan vi si her utgifter i punktum sum er lik utgifter i sum pluss tallet. Så da legger vi den faktiske utgiften inn i summen. End if. Oi, der hadde jeg jo fra før, så jeg kan ta vekk. Sånn. Den koden her alene, den vil faktisk sørge for å hente ut alle utgiftspostene. Her ser jeg at jeg hadde en feil tast. Hente ut alle postene, og deretter på neste da loop, så vil den da lagre dem hele veien nedover. Så alle utgifter vil lagres i utgifter i sum på sine respektive poster. Den messageboksen kan vi for så vidt ta vekk. Vi skulle jo lagre det i en tabell. Da kan vi kjøre en loop for å gjøre det. For at når vi kommer så langt ned i koden som det her nå, når vi kommer ned hit, da har vi allerede fått lagret alle utgiftspostene og alle utgiftene i det array vårt. Derfor kan vi si for i lik lbound, som betyr laveste plass i et array.
lower bound vil da her være 1. Så du kunne bare skrive 1, men det mye bedre praksis å faktisk la Access finne ut det på egen hånd, så hvis det hadde blitt noen endringer i koden senere, så det dynamisk. Da slipper du å endre noe ellers. To U-bound, det jo upper bound, som den øverste plassen i array. Da looper vi det, så kan vi si standardset.addnew. Det en funktion som vil registrere nye oppføringer til tabellen. Kan du si standardset utgiftspost.value. Da angir vi at vi vil legge en verdi i feltet utgiftspost i tabellen. Jeg hadde vært skrevet med stor U for så vidt. Den tilsvarer utgifter i utgiftspost. Så kan vi si standardset sum, eller utgifter, eller kalte det for så vidt. Value er lik utgifter i sum. Kan jeg forstå å dobbeltsjekke at det var det jeg kalte den. Kan se på tabellen vår. Ja, utgiftspost og utgift. Da det den totalt summerte. Deretter, så det siste vi da må gjøre, det at vi må skrive standardset.update. Hvis vi ikke tar med .update, så vil ikke den oppføringen faktisk bli lagret. Når du er ferdig å legge til de feltene du ønsker, det er jo så nødvendigvis alltid at du vil ha alle feltene som finnes i tabellen, så må du bruke update for å faktisk gjøre den lagringen endelig. Så kan vi si next i, for å hoppe da til neste oppføring i den loopen. I det tilfellet her så vil det bare bli to da. Dere ser kanskje det at jeg har ikke nullstilt i mellom at jeg brukte i som en teller her, og at jeg brukte i som en teller her. Det er litt av grunnen til det. Kan vi se et sette her nå. I lik null. Når det er ny utgiftspost, kan vi alltid sette den til null da. Men grunnen til at disse setter her nede, fordi at den i-en vil bli nullstilt her, så den vil få verdien fra L-band, begynner på L-band. Så vil den fortsette, når du bruker next i, så vil den øke med 1, helt til den kommer opp til u-band. Da kan vi nå teste, det kan jeg, at jeg glemte etter denne småtter det, men det finner vi nå fort ut når vi tester, og kan vi fortsatt kjøre gjennom koden stegvis. Så setter den stopper her det. Trykker på beregn. Da kan vi se her, alt så langt så bra. Da ser vi nede i locals window her at det kommer verdier sånn. For eksempel FNR fikk fil nummer 2. I akkurat nå er 0. Da hopper I opp til 1. Da ser vi at I er 1 her. Så I blir 1. Så utgifter I utgiftspost nå, det er 1000. For det var jo det første tallet, husker dere, i tekstfilen vår. Sånn. Da hopper den over den, for det er jo et lavere enn 0. Da legger den i utgiftssum, minus 23,5. Neste tal. Da blir det minus 80,4, og så videre. Så det vil altså si at loopen fungerer som skal. Da kan vi hoppe ned hit, må trykke på F5. Sånn. Da blir I like 1. Sånn. Da kan vi se her da. .addnew. Da ser vi utgiftsposten her, den totalt 400 i hvert fall. Eller det er navnet 400. Summen på 2400 noe. Da ble det noe feil, ser det ut som. Der har jeg sikkert gjort en liten feil i koden. Den tok med utgiftsposten 400 kun. Så da vil jeg si at den hoppet over den første linja. Ellers har det blitt gjort noe feil, så har det blitt lagret på nytt. Kan vi se på koden vi har det. Nei, det er vel for at jeg tok, eller har med den i lik 0 der, men det skulle nisse vært, for da ble den nullstilt, så da overskrev vi faktisk tallet. Så det var en liten feil av meg, men det er tilstrekkelig den. Da kan vi se, kan prøve å kjøre den en gang til. Kan vi bare hoppe gjennom koden to ganger. Kan vi gå tilbake til tabellen. Da ser dere at de nye to oppføringene er lagret der. Det er korrekt, sånn som skulle vært. Og det var vel det det var.
det dere eventuelt også kunne gjort, dere kunne kjørt her nå, siden dere da beregner nye utgifter, så kunne dere, hvis dere ville det, kjørt en SQL-string her for å slette alt som eksisterer i tabellen før dere legger nye data. Sånn at dere slipper, hvis dere har en tekstfil som blir større, at dere legger inn data dobbelt. Men det er ikke noe som jeg spurte om oppgaver, så det er ikke noe jeg kommer til å ta for meg akkurat nå.